Hei og velkommen til denne fjerde samtalen vi har her på Nasjonalbiblioteket med fagfolket våre om pest og pandemi I historien. Nå har vi kommet oss fram til et ganske interessant punkt I Nasjonalbibliotekets samling. For at det to ting som skjer samtidig. Det ene at vi har kommet til midten av 1800-tallet og vi begynner å få visuell dokumentasjon, som det heter på fint. Vi begynner altså å få bilder. Fotografier I samlinger som dokumenterer det som skjer. Og samtidig som det skjer, altså samtidig som samlinger vår vokser og vi får ting du kan se, så begynner samfunnet, staten, offentligheten, medisinen, du kan kalle hva du vil, med behandling, systematisk behandling og institusjonalisert behandling av to sykdommer som har funnet nesten gjennom hele menneskets historie. Det ene lepra eller spedalskhet, en sykdom vi kjenner tilbake fra Bibelen, antageligvis oppstod han I India eller Midtøsten, spredte seg med romerne til Europa, ble funnet I England på 300-tallet, I Skandinavia på 500-tallet og har levt med oss hele veien siden. For spedalskheten var det hospitaler allerede på 1200-tallet rundt omkring I hele Europa og I Norge, men på 1800-tallet så kommer det en stor utbygging. Samtidig det en annen sykdom, nemlig tuberkulosen, eller tæringen, som faktisk har eksistert like lenge og vært kjent like lenge som spedalskheten, som også begynner å få behandling I denne type institusjoner bygget opp I sanatorier og hospitaler. Og det det vi skal se på nå, fordi at vi har bilder av det som skjer I Norge på 1800-tallet, og med meg her har jeg Harald Øskerlund. Han forskningsbibliotekar på Nasjonalbiblioteket og en av landets fremste eksperter på foto. Og du har hentet ut bilder til oss, Harald. Hva det du har med deg her? Jeg har med prospekter. Ja. Veldig viktig begrep, særlig I tuberkulosebekjempelsen. Ja. Og så har jeg med noen portretter. Ja. Og så har jeg med et prospektkort, som veldig interessant. Og alle har noen pasienter. De kan være brystsvake, de kan være nervesvake, men utgangspunktet jo at de har tuberkulose. Det er denne behandlingsformen sanatorier I disse prospektene kommer frem. Og eller de har lepra. Og på sånne leprahospitaler, som du snakket om. Men la oss da starte med prospektene, for det litt interessant I seg selv. Altså, du snakker om sanatorier, altså behandlingsinstitusjoner. Men når du sier prospekt, så får jeg sånn følelse av nesten sånn salg, ikke sant? Du lager et prospekt når du skal selge huset ditt, når du skal vise frem noe. Hva egentlig et prospekt, og hva de viser frem, og hva de lager for? Det helt riktig. Det akkurat det samme ordet, og det akkurat den samme funksjonen også. Dette her en serie norske prospekter, fotograferet av Aksel Lindahl, han svensk, og utgitt av Christian Antwort, som man kunne finne på IV-forretningen nede I byen. Ja. Og disse prospektene ser man jo på I dag som dokumentasjon av hvordan det var, men det var ikke det de var laget for. De var for å se fremover, som det ligger I ordet, akkurat som du sier, salgsprospekter. Ja. Og de samme sanatoriene distribuerte også trykte prospekter for disse samme sanatoriene, som ble distribuert til leger sånn at de kunne se hvor de kunne sende pasientene. Men det var ikke noe veldedighet. Dette her var kommersielle foretak, så det gjaldt å få folk til å betale I dyre dommer for å være på disse flotte stedene. Så det du sier nå at det vi har her som dokumentasjon, det er ikke fotografen som driver og går rundt for å lage dokumentarjournalistikk eller noe annet og sånn, var det her? Dette sanatorier som har vært private, eller sånn? Ja. Helt frem til 1900 cirka så var det. Som lager reklamebrosjyrer for seg selv? Ja. Og reklame var ikke en sjanger på den måten på den tiden, men det det vi vil kalle det nå. Har vi bilder av selve institusjonene, sanatoriene, har du det? Ja, men ja, absolutt. Og dette her kanskje litt overraskende at jeg tar dette bildet her, men dette her da kurgjester, som de også ble kalt, pasientene, ja, som på et forordnet spasertur. Nettopp. Dagen var satt opp med liggekurer og spaserturer. Dette en av de lengre, du ser det en av hest og med sånn, men det var nøye hvem som fikk gå hvor og hvor langt. Og dette beskrevet I det trykte prospektet som en av disse turene. Dette Gausdals sanatorium, senere kalt Gausdals høyfjellssanatorium, og her ligger det nedenfor
Skeikampen. Akkurat. Det jo et stort høyfjellshotell den dag I dag. Ja, jeg visste ikke det. Ja. Og forbindelsen mellom reiselivet, som de kalte det, ja. Eller turismen, som vi kaller det nå, og disse sanatoriene var tett. Men la oss stoppe litt der, for dette synes jeg veldig interessant. Altså, vi snakker om vi bygger sanatorier og institusjoner for å behandle disse to sykdommene, hvor man, som jeg forstår det, har to funksjoner, så at I forhold til de som har lepra eller spedalske, så det også isolasjon, altså at det ikke smitter, men også etter hvert behandling. Og for tuberkulose så det sanatorier I seg selv en behandling. Ja. Når jeg har lest om dette I bøker, det der jeg har kunnskapen fra, så leser du gjerne sånn fra Agatha Christie eller eldre engelsk krim eller overklasselitteratur og det samme fra dannelseslitteraturen fra 1800-tallet I Norge, så har jeg oppfattet at det å få reise på et sånt kuropphold, ja. Et sanatorium, enten det var I utlandet eller etter hvert I Norge, at det noe som, at det veldig, det noe overklassen driver med. At det veldig sånn high class. Ja. Stemmer det? Ja, absolutt. Gausdals sanatorium var absolutt det. Og samme Tonsåsen, som var et tuberkulosesanatorium, var det fordi det var kommersielle foretak. Du hadde ikke råd hvis du var fattig. Det betydde ikke at du ikke var syk, at du ikke hadde tæring. Så det skjer noe på slutten av 1800-tallet, som du snakker om at man får en statlig behandling. Det et statlig ansvar, og det jo veldig mye knyttet til smittefaren. For det var en oppblomstring fra og med 1890 som gjorde at dette ble et samfunnsproblem. Nettopp. At masse mennesker ble smittet, og da etter hvert så kom det I 1900 faktisk en tuberkuloselov som jo forløperen for smittevernloven som først kom 100 år senere. Akkurat. Men for det må jeg nå bare få dette klart for meg, for disse sanatoriene, sånn som Gausdal og sånn som Tonsenhagen og de andre, for jeg har også lest noen såkalte nervesanatorier, hvor man sendte til tydeligvis særlig kvinner. Men altså Gausdals endte opp like mye for, eller var kanskje I utgangspunktet like mye nervesanatorium, men ideologien bak det var denne friske luften, som særlig I Tyskland ble 10-20 år før, ble opprettet sanatorier for akkurat tuberkulose på grunn av luften. Nettopp. Men kan vi se, altså her har du et bilde av uhovlig mange mennesker på balkonger. Hvor det henne? Ja, dette Tonsåsen. Samme som Lindahl reiste rundt og fotograferte. Og når Lindahl fotograferer dette her, så kan du se, hvis du ser på mange av bildene fra dette Gausdals sanatorium, så vil du se at de samme menneskene går inn hele tiden. Og det fordi dette her kan godt være, det kjente folk, det var prominente gjester, så det kan godt være dette kjendiser I sin tid, men de ikke navngitt, de staffasjefigurer, eller det vi vil kalle modeller. Nettopp. Og det for at de skal jo kunne virke som, se her, her du godt selskap, dette kan være deg, og dette en attraktiv behandling. Men her, på akkurat samme sted, Tonsåsen, som Lindahl har vært og fotografert et prospekt som mer generelt, så har en lokal fotograf fotografert klin like prospekter. Se her, ja. Ja, det klin like, ikke sant? Ja. Det liksom der man skal se det stedet fra. Men så har han en immer I artig serie med masse sånne gruppebilder. Ja, det ser ut som en sånn konferansebilde. Alle som var med på denne konferansen her tatt bilder samtidig. Helt riktig, helt riktig. Og I motsetning til Lindahl, som hadde distribusjon over hele verden, I hvert fall Kristiania, sentralt Kristiania, så hadde ikke han det. Han bodde oppe I Slidre I Valdres, i nærheten. Ja. Så han dro dit og solgte sannsynligvis bildene til pasientene, eller kurgjestene som de ble kalt. Nettopp. Så da var det jo fint å ha et minne fra dette oppholdet, som ikke bare var ubehagelig. Nei. Det var et flott sted, det var et prestisjefullt sted. Ja, ja. De fikk, var et av de første stedene I Valdres som fikk telegraf, telefon, og etter hvert togstasjon. Ja. Så dette var et viktig sted I utbyggingen av Valdres, moderniseringen av Valdres. Og her har han fotografert disse produktene som han sannsynligvis selger til. Så du ser en masse mennesker. Hvis du bruker lupe, så kan du se trynet på hver av dem. Det kan du. Så disse, det funker. Disse bildene som du viser frem her nå, bare spør om det, Harald, de digitaliserte? Ja. Så du ser at
Hvis folk vil se på disse bildene, både av folk og ikke minst institusjonene som ble bygd opp, så kan man gå inn på nb.no på foto og finne det, stemmer det? Ja, Tonsonsen sanatorium, da tror jeg du treffer det. Da treffer du det. Ja. På det tidspunktet, hva tid vi for det første, vet vi det? Ja, altså Lindahl har vi katalogen liksom, som kommer ut flere ganger om året, så der vet vi at det 1886, de første der. Disse her ikke datert, men de sånn cirka 90. 1890. Og så vidt inntrykket mitt her at de som på disse hospitalene for tuberkuløse mest sannsynlig nå, det og lungesvake og litt sånn nervøse, men det ikke nødvendigvis sånn at du da har tatt alle de som har tuberkulose og sendt i dette. Dette de som har hatt råd til å kjøpe seg inn, stemmer ikke? Helt riktig. Og du ser eksempler på svenske for eksempel, som har prøvd en masse sanatorier i Schweiz, som får prospektene til Gausdal og Tonsåsen og vurderer det som bedre. Så vi ligger her i et sånt grenseland mellom ekte medisin og litt sånn reiseliv og litt sånn, ja, dette spa-oppholdet her veldig bra for nervene mine og sånn. Ja, og legen vil nok være helt enig med deg. At det nettopp... Du trenger dette. Du trenger dette, ja. Det er sjelden du nedgir seg imot deg. For ja, da, og folk døde også. Så det var rike mennesker som døde også, ja. Men hva med de andre? De var jo ikke her. Og det som så interessant, det var at med da en debatt om hva man gjør med de andre, så kom det lov etter hvert, som vi nevnte. Og da ble det også opprettet statlig drevne sanatorier. Nettopp. Noen sentrale, også masse tuberkulose hjem, som var mer sånn oppbevaring. Det var siste stopp. Nettopp. Men det man ser da at det blir mer og mer havresuppe på menyen, og det blir strengere regimer. Det var strengt her også, du kunne bli bortvist hvis du ikke fulgte liksom dagsplanen og liggekuren og sånn. Men her har vi et annet objekt, et postkort, et lystrykk, et mye, mye billigere produkt i seg selv. I forhold til disse forseggjorte fotografiene, her ser du bare prikker hvis du ser med forstørrelsesglass. Men vi har negative til det, så du kan gå inn og se på det negative på nettet. Men jeg ser at her har de ikke flossatt. Nei, dette ser som en sånn skippere liksom, eller høyden. Ja, her har de kapteinstua, her ser de ut som... Og dette et tidlig stadium, hvor du på en måte har noe av det glamouren fra de tidligere sanatoriene, men her det på vei ned. Hvis du ser på det bildet vi har fra et negativ, fra et tuberkulosehjem ved Hønefoss, så det mye enda mer størselig. De ligger tettere, og de ligger på liggekuren. Absolutt, men det strengere, og det fattigere. Men det betyr at vi kan egentlig i kildene våre, i bildene, ja. Så kan vi se en ganske sånn kjent utvikling fra at Norge eksklusivt for overklassen. La oss se, dette ligner på fly da. Første gang man kunne fly, så var det bare de som hadde penger, og du fikk mat servert, og alt var tipptopp, og det var bedre enn på restaurant. Til at når du lager sanatorier som har tilgang for alle, så det havresuppa og tvang og ganske trist, og det kan vi se i kildene. Akkurat som hvis du nå flyr Ryanair, så det ikke mange flyvertinner som springer rundt og spør om du vil ha en ekstra drink eller noe annet. Altså, det har endret seg. Og dette her faktisk siste sporet, det et postkort eller stempelet i 1910, hvor det en som hilser herfra, for det kortet herfra. Men det siste eksempel jeg har sett på at det fremstillet et kort av pasienten der. Så etter dette så er det bare bygninger. Så er det bare bygninger, da det ikke lenger den samme. Men samtidig så må vi ikke glemme, som vi snakker om dette, at det norske sykehusvesenet, tross alt som jeg kjenner, altså det første ordet hospital, som Chris Nyberg var inne på en tidligere samtale, ordet hospital stammer fra skabeordet spedalsk, fordi man opprettet hospitaler i Bergen på 1200-tallet. Ja, vi har jo vært på spitalen ganske nylig, så vi er jo spedalske. Ja, nettopp. Ja. Vi er spedalske, og det ligger i ordet. Altså dette, og disse institusjonene her også er jo oppforløpere for et institusjonalisert helsevesen
i hele Norge som finns i hele landet. Men jeg har lyst til at vi skal gå en annen plass, for her det bilder å finne, men vi har bare fått sett på veldig få av de som har vært kontra med oss. Og vi har sett på institusjonene, og vi har sett mye på tuberkulose, hvor det og som du også peker på, mye rik folk, og et grensland mellom det tuberkuløse, det lungesvakende og nevne. Men den andre sykdommen vi snakket om her, det ikke noe glamorøst med, og det lepran. Jeg bare si at Leknes sanatorium, som var det første statlig drevne, opprettet i 1898 eller noe sånt, for tuberkulose, det var bare gjenbruk av et leprahospital. Og da står gå til det, fordi at lepran, spedalskheten, som har vært inne på flere ganger, det var en sykdom som du ikke, det er ingen kunstnermyter knyttet til dette, det er ikke noen overgang mot nervesyke eller noe annet, det en fattigdomssykdom, og det en tabubelagt sykdom, det et stigma knyttet til det, fra Bibelen kan man allerede finne det der, ikke sant? Og vi ser det gjennom historien. Ja. Og har vi, jeg vet at vi har, kan du vise oss, det som har kilden til pasientene? Og det en kjempesterk sak. Før jeg viser dette her, så må jeg si det, at det en fellesskap i institusjonaliseringen av sykdommen. For det var det var et utbrudd i Norge som var unikt i Europa på 1800-tallet. Det var skambelagt for Norge. Det var stygt for Norge at vi hadde det. Det viste at vi var kommet kort og var primitive, fordi det var ellers et underutviklet område eller landssykdom. Og det der det på en måte har levd videre også. Det fattigdom. Men det gjorde at vi fikk lepraforskning i Norge, som også sto helt unikt. Så når Amauer Hansen på slutten av 1800-tallet oppdager leprabasillen, så det et gjennombrudd for lepraforskningen. Det hadde en bivirkning som ikke så kjent. Det var at det ble enda mer panikk omkring de spedalske, fordi man kunne bli smittet av dem. Ja, nettopp. Så det var forferdelig. Og få den dommen at du hadde lepra i et lokalmiljø. For da ville ingen ha med deg å gjøre. Så det pasienter som uttrykker at det lettelse å komme på disse groteske oppbevaringsstedene, hvor de bodde tett i tett, og så mennesker som bare datt fra hverandre omkring seg. Det var en lettelse fordi de var så utfrosset i sine lokalmiljø. Så det sier at dette også interessant i forhold til det du har snakket om, Hal, for det sier at tuberkuloseinstitusjonene bygges opp som en plass hvor man kan bli frisk, som man kan behandles på. Ja, i hvert fall tro det. Tro det, ja. Mens leperhospitalene er en oppbevaringssted, en stasjon på vei til døden og en isolasjon. Og så sier du rett og slett at det som skjer når Arme Hansen gjør sin store oppdagelse, som feires på frimerker og alt i Norge til stadig vekk, så gjør det nesten verre, fordi at nå vet man at hvis du har lepra, så skal ikke jeg være i nærheten av deg. Så stigma ble verre, fordi du... Og da fikk du en annen forløper til smitteloven, lov om lepra, som var veldig omdiskutert og kom i flere utgaver på samme tiden, eller litt før tuberkuloseloven. Og der var det strid! Amauer Hansen var en av de verste. De må ikke få reprodusere seg selvfølgelig, de må isoleres, de må vekk fra familien, altså strenge tvangstiltak, mens noen sa at dette umenneskelig. Ja. Og Johan Sverdrup var på gli. Altså først så sa han nei, vi vil ikke ha noe sånt. Det umenneskelig, det ubarmhjertig i forhold til tidligere behandling faktisk, som var mer menneskelig. Ja. Og så plutselig så var det... kom han på gli, og så sa han, vi må gjøre dette her. Og en av de institusjonene var Reitgjære Leprahospital. Og der var det en øyelege som var opptatt av øynene til de syke. Han ga ut et fantastisk akvarellverk av bare øynene, som utrolig flott utført. Men han lagde også et fotografiverk med portretter av leprapasientene. Og jeg har valgt ut dette her, det ikke det verste i oppløsning av pasienten. Han ser jo ganske frisk ut, men se på det trassige blikket. Og ta forstørrelsesglasset frem og se inn i øyeeplet hans, for dette et papir som gjør at emulsjonen ligger oppe i overflaten, så han nærmest kommer ut av papiret. Og du ser her det andre syke som du ser øyet mer skadet på. I denne samlingen, som du også kan se på nettet, så det ansikter som går helt i oppløsning. Og det helt åpenbart at de ikke kan se.
Det er vanskelig å tolke hva dette er. Det er en utgivelse. Vi har den i Nasjonalbiblioteket fordi det er en publikasjon. Men den er et opplag på 4. Og dermed, den er håndskrevet, og det er originalfotografier klistret inn. Og det er, hele denne bunken her er disse pasientene. Se her, er det et barn? Og det som er litt av poenget her, er at jeg... Dette er ikke journalen, dette er ikke arkivet. Nei. Dette er en offentlig dokumentasjon. Og det er grunnen til at jeg kan vise det frem i det hele tatt. Smalt publikum. Ja. Dette er ikke helseloven, dette Nei. Her er plikt av leveringsloven. Og det vi ser er at det kom 2 eksemplarer hit, og ett i Trondheim, ja. Der var det. Jeg tror det 4. Kom på Stortinget. Nettopp. For det var et innlegg i debatten. Dette er mennesker! Øyelegen var interessert i akkurat området rundt øyet, men han har fotografert portretter. De radikale portretter, de tett på, men det er mennesker. Han har fortalt hvor de kommer fra, hva de lider av selvfølgelig, men, og det er nøye datert. Det er en vitenskapsmann, men det er også en som deltar i en debatt om at dette er mennesker vi ikke må glemme. Og det er helt unikt, for det finnes ikke noen lignende bilder av leprasyke i noen steder som jeg har sett. Det som altså har vært inne på nå, det er 2 av de epidemiske sykdommene som menneskeheten har levt med lengst. Vi har det temaet pest og pandemi. I dette tilfellet her så er det ikke pandemier som slår ut og treffer hele verden eller hele land samtidig, men det er gjentagende sykdom knyttet til smitte med tæringen, hospitalskheten, tuberkulosen eller lepraen, alt etter hva navn du bruker. Og det som du har vist oss her, Harald, det er hvordan vi kan dokumentere disse sykdommene og behandlingen av dem, og helt åpenbart klasseskillene og menneskesyner som kommer til syne på slutten av 1800-tallet i kraft av fotografiet. Og det fantastiske er at disse bildene er altså tilgjengelige for alle på NBNO i tjenesten vår på foto. Tusen takk, forskningsbibliotekar Harald Øskerlund, og tusen takk. Takk selv.